nå er vi på vei over tre grenser, og nå er det bra utsikt. Her borte så ser vi Jentevatn. Helt stilt og fint. Så begynner vi å svinge mot nord. Og så ser vi etter hvert Øvre Sjodalsvatn. Ligger der borte med Bessheimsebuen. Sikkert enda bedre utsikt når vi kommer høyere opp. Det er et litt brattere parti, men altså er det veldig greit å gå her. Det er slakt og fint og tydelig merker sti. Vi begynner å nærme oss nå og kunne se opp til Fonna. Så vi skal til først ned vår skade, hvor Jan Stokstad gjorde funn i 2006. Hør, er det vært litt bløtt her? Ja, stemmen! Det tørkes noe godt. Ja, det gjør nok det. Flott med en liten nistepause. Nå er vi nesten i mål. Jeg skal bare få litt varmt, og jeg skal fyre opp PC-en litt bare for å teste forholdet. Vi skal se om det funker. Ja, her ser dere Lars i aktivitet med PC-en. Like ved Snøfonna her. Full jobbing i regn og vind. Det er tøff kar. Nå er vi oppe i den første Fonna. Men denne ser ut til å ha vært helt bortsmeldet. Det er jo en del vegetasjon. Så den har jo ikke helt god følelsen her. Spørsmålet er ikke om vi må inn til den Fonna som ligger lenger inne i Nevroskade for å se om det er noe igjen av de funner som ble sett i 2006. Men nå er vi i hvert fall oppe ved Fonna, så da er det verste stigninger undergjort. Vi har fortsatt hatt litt lysene fra i vinter. Resten av noe gevir, men det er sikkert nytt. Sånn, nå har Reidar funnet et lite stykke med neve. Er signal, og så er jo i neveskale. Ja. Den er vel litt, da. Tror du det er for jakt, eller? Men den feller kanskje utenfor jaktsesongen, dem. Nei, det må være jakt. Men feller ikke dem før jakta nå, eller? Nei. Etter jakten. Etter jakten, ja. Ja, men da... Da har de i hvert fall vært... Hei, hei! Hei! Det ser du, vet du. Sånn! Det var vi, vet du. Det var det første funnet, Reidar. Ja. Da var vi i boks. Ja. Plusser du da, gutt? Ja, det er det med å få stoppet opp og få kikket grundig. Ja, ja. Dette ser ut som en uansigelig kvist, men dette må være resten av en skremmepinne. Da er vi nok tilbake i jernalderen. Og er det én skremmepinne, så er det nok flere, tenker jeg. Det tror jeg, ja. Flott. Da er vi på sporet. Da er det bare å få sjekket området helt mye grundig. Men den er ganske utbrotten, så ja. Det er sannsynligvis kan være vanskelig å finne flere hvis de er tilsvarende utbrotten, ja. Ja. Eller kanskje enda mer. Men, dette der! Kjipt han! Skal vi se her? Nå har vi flere funn. Nå har vi funnet den første vimpelen. Skal vi se her. Den ligger godt nede i hjørnet. Her har vi en. Ok, Reidar. Nå har vi vært på farta i 8 timer. Ja. Til rett, ja, tilbakelagt cirka 1,5 mil, vil jeg tro. Og så har vi vært oppe, ja, jeg vet ikke om en plass med vel 900 000 høydemeter. Pluss, vi har funnet nok en snøfonn-lokalitet. Hva synes du om dagen? Jo, fin dag etter.
Det rart når en gjør seg ture og gjør funn, vet du, så er egentlig dagen vellykka. Og det var ikke nær, det var kanskje ikke så mange funn, men likevel spennende. Det var det, ja. Så litt skremmepinne funnet til nå. Ja. Det var jo flott. Ja, det var det. Så vi håper litt bedre vær når vi skal på Lomseggen nå til mandagen. Ja, satsa på det. Det er ikke noe til, vet du. Ja. Så det blir spennende. Det blir sikkert enda mer spennende. Men det fint at vi har fått skikkelig område her da. Det flott. Da får du ha takk for turen. Lige måte. Koselig.